Gratulerer med dagen da, Klabbo. Det gikk bra dette. Jo takk, det gikk fint det. Det ble bra til slutt. Hvordan har oppkjøringen din vært? Har du hatt nerve, eller har du vært trygg på deg selv? Nei, jeg har ikke hatt så mye nerve til skiringen her, skal jeg være helt ærlig. Det har vel vært mer at jeg har vært mer nerve om jeg kommer på start, ikke? Sånn i utgangspunktet så følte jeg vel ganske, når jeg først stod på startstreken, så var det vel bare å gå ut der og prøve å gjøre et best mulig skiring. Målet for sesongen din, du har mye å strekke deg til. Er det noe du skal toppe I år? Ja, det VM selvfølgelig som gjelder. Det det som viktigste, så det det man trener for. Så det her jo, det lenge igjen til VM ennå selvfølgelig, men det var alltid godt å få en god start på sesongen, og vite at man har, den jobben man har gjort I sommer og høst har vært bra. Helt til slutt, har du hatt noen utfordringer med treningsmessig I sommer og høst? Ja, det har jeg jo absolutt. Jeg har jo knapt sprunget med tanke på en hamstringsskade, så det har vært litt mer humpa I VM I år enn jeg har vært tidligere, men det noe jeg lager med det. Så jeg får bare stå I det og håpe at det løsner snart. Ønsker deg lykke til. Takk skal du ha.